Velkommen til Studio Direkte denne kvelden, og vi er jo i Moldova egentlig, men dere er jo også innom, og vi er innom her i Mjøndalen. Vi starter her i kveld. Det handler om Moldova, det handler om julehøytid og julefeiring der nede, og da er det slik at vi også har en kjærlighetshandling til Moldova disse dagene i januar. Det handler om å komme videre i forhold til ferdigstilling av gamle hjem. Og det handler om gymsal for barna og de unge på Bethany. Så dere, vi er med på noe viktig. Randi, tenk at 88 personer skal nå etter hvert få plass, nye eldre og syke på plass på gamlehjem i Sarata Dalbena. Ja, og tenk hva det betyr for den enkelte av de. Det er jo helt enormt. Så dere er med på, vi er med på noe stort. Det startet med julefeiring i Kulturpalasset i Kisinov. Vi fikk se barna og de unge som har blitt reist opp til vittner for Jesus på plattforma, og så vi i salen hundrevis av, kanskje tusenvis, hundrevis var det i hvert fall, av mennesker som fikk mat, takket være dere, den store visjons Norge-familien. Og så fortsatte det i går fra studio i Philadelphia Church, og det gjør det også i kveld. Og vi skal snart sette over til Jan Hanvold og til de som er med der under denne sendingen. Det er sikkert både Viktor og Doru, og vi gleder oss straks til å sette over til dem. Men telefonnummeren din hit til studio? Det er 32 21 13 13. Eller til callsenteret her, 32 21 13 13. Og så har vi en sms-tjeneste med kodeord Moldova til 2210, så kan du gi din gave der. Og så har vi Vipps-tjenesten. Ja. 2210. Den er jo også veldig grei å bruke, dere. Dere, tenk at vi skal få lov å hjelpe den fattige, og den som forbarmer seg over den fattige, sier Salomo, låner til Herren. La oss se på tavla, dere, i starten av denne nest siste kvelden for Moldova, den tredje kvelden nå på dette nye året. Ja, vi har nådd så langt 451.000, og i kveld så er det 23.000 vi har passert. Og Randi, vi kan begynne å lese opp det som det har kommet inn. Det kan vi gjøre, ja. Det har kommet fra Askim, 1000 kroner. Fra Værøy, 500. Fra Storfossna, 2000. Og hittil, hvis den starter i dag, så har det kommet inn på Vipps 13.050 kroner. Så flott. Og på SMS med kodeord Moldova, så er det 1000 fra Røst, fra Bøstad, det er 1000 fra Søgne, det er 500 fra Ranheim, det er 250 fra Sandnes, og det er 500 fra Harstad, 500 fra Drammen, 1000 fra Heimdal og Bryne, 2000 som kom akkurat nå, rett før sending. Alle de andre kom på reprisesendingene fra i går. Vi må se på tavla en gang til. For der ser dere det at vi har et mål som bare har vært sagt muntlig, men det er på 2 millioner. Det er ganske heavy. Ja, det er det. Dere er jo storslagene der i den store visjon Norge-familien, men dette handler jo om å komme videre med gamle hjemme i Sarata Galbena. Det handler om å reise en gymsal på Bethany Center, og så er du med det du har muligheter for, vet du. Det er det det handler om. Men vi tror på en herlig kveld for Guds rike og for Moldova i særdeleshet i kveld. Det er slik, dere, at det er mange som har alt i boks, og alt i boks har i dag dratt tilbake alle disse plusspoengene vi fikk når vi mistet TV2-kanalene. De har dratt de tilbake igjen. Kanskje du har hørt om noen som ikke får inn sendingen. Da må de ta kontakt med alt i boks, eller gå inn på sin
side på internett under Altibox. Bare tar det som en kort informasjon. Men nå, dere, nå får vi musikk, og så sier vi ring, ring, bruk Vips, bruk SMS, så er vi i gang denne tredje kvelden, den nest siste kvelden for Moldova, denne nyttårsuka. Til studio her i Philadelphia, Kishinev, Moldovas hovedstad. Og vi i farta her og gjør det som den store Visjon Norge-familien har vært med på. Dele ut julepakker, forkynne evangeliet og se at mennesket blir frelst. Og i dag så har vi hatt to møter til... Unnskyld... i to forskjellige landsbyer, pluss at vi da også har fått lov til å gi bort to ambulanser fra Norge. Og med meg her i studio i kveld så har jeg også pastor Viktor Koliak. Velkommen, pastor. Thank you. We have had a busy day today. Vi har hatt en veldig opptatt dag i dag. You know, always very busy when you are in Moldova, yeah? Du vet, det alltid busy når du i Moldova. You know, in the short time we want to do many things together. Ja, på en kort tid så vil vi gjøre så mange ting sammen. Yeah, but today it was overloading day, yeah, with different nice things. Vi har gjort så mange fantastiske ting. Og da skal vi vise da dette her, at vi før jul så ga jo noen ku til en familie. Og hun var på møte i dag og veldig glad for det. Så se på dette innslaget her. Can you come? We want to help people. Nice to meet you, Maria. And you how many kids do you have? Eight children. So that is, and then you know, got a Kono. Yeah, so then you will have plenty of... We are grateful to God and for you. Yeah, amen. So then you will get a lot of milk. And your kids will be very good fed. Yes. Oh, they can. Så fikk jo da denne kua også en kalv. Så her har du 8 glade unger som får melk nok. Takket være da Visjon Norge-familien som ga da ei ku. This is fantastic, like Marianne said. Victor, hun har 8 barn, og det klart det tøft. Here is the other lady. Ja, det moren hennes som også der. Ja. Som hjelper henne da å ta hånd om da barna. Yeah, they start to come to our church in Karakui. De begynte å komme i vår menighet i Karakui. Yeah, and this is very big blessing for us and joy to help such families. Og det en stor glede for oss å kunne hjelpe en så stor familie. Yeah, they have so precious kids. De har så fantastiske, vidunderlige barn. And this mom, she is very faithful to these kids. She is taking very good care of them. Og denne mamma, hun veldig trofast mot barna sine og tar
honomdöme. And when we came with this idea to help them with the cow, she was very, very happy. Och när vi kom då och fortalte att okej, nu köper vi ku till dig, så var hon så glad och lycklig. You know, because now we have winter, we needed to buy the hay, the food for the cow. Ja, och sedan det är vinter här nu och inte något gräs, så måste vi också köpa in hay. But can you imagine next day we helped the cow, the baby came. Och nästa dag hon hade fått kua, så kom då kalven, kalvan. So they have milk now. Så de har mjölk nu. So and this is the very good testimony for the village today. Och det var ett väldigt starkt vittnesbörd idag när jag tog henne upp på plattformen. Ja. Och fortalte om this story. Ja. Yeah. And this is very good testimony for other people how God provide. Det är så gott vittnesbörd för alla andra hur Gud försörjer. Yeah, we are very much thankful to you Pastor Jan Vision Norge family for providing us the cows for the poor families. Jag är så tacksamlig till dig Jan och till Vision Norge familjen som är med och gör detta möjligt. You know this cow cost us 1000 euro. Denna kua kostar oss 1000 euro. You know, this family, they will never afford to buy the cow for them. Och denna familjen ville aldrig varit i stand till att betala 10000 kronor alltså. 1000 euro för denna kua. So this is good quality cow, have give good milk. Det är en god kvalitet ku som ger dig god mjölk. And this is a real Christmas gift. Not just one day, you know, but all year round, Christmas gift for this family. Och det är inte bara en då julgåva. Och här ser du då kalven som sur då på jula. Amen. Så det är ju en långtids julgåva. Så tack till er som var med och gav till kua. Thank to all of them that was. Yes. With and provide for this cow. Praise God, praise God. Also, were we, and then we was in another town. In Meresheng. In Meresheng. And there also was I in Lame, som fick ku. And was a lady there also that got a cow. Yes, we helped with the cow in Meresheng too. Yeah, we helped till å ga ei ku also in Meresheng. And again, same story, people very thankful, happy kids. Yeah, og den samme historien igjen. Föräldrar, överlyckliga barn, glada. And this is a very good testimony for the people around how God provide. Och det är ett så gott vittnesbörd om hur Gud då försörjer. You know, this is what the parents, the mom think every day what to how to feed the kids, you know? För att det mamma tänker på med en så stor familj, det är hur skall hon kunna I mat till alla dessa barnen sina. But when you have cow, you can have milk, you can have sour cream, cheese, and butter and other things, yeah. Men när du har en ku som du kan mjölka, så kan du laga smör och du kan laga yoghurt och många ting. Yeah, so we are very happy to be the channel, to be your hands, Vision Norge family, for these poor people. Så tacksamlig för att vi kan vara dina händer, Vision Norge familjen. Praise God. So maybe we have a clip of the other cow too. Kanske vi har en clip av. Nej, det har vi inte. Får jag bara se om här nu. Men efterhvert så ska vi få det. Och det är klart the mayor in the town was there today. Yes, yes. Alltså ordföranden var ju på möte där idag och hon var ju väldigt öppen. Och hon sa att det var starkt att höra dig förkynna. Jag har aldrig hört sån förkynnelse förut. But she said, I'm not ready yet to receive the gospel. Och hon sa, jag är inte klar ännu till att ta emot då evangeliet. Men fantastisk mayor, alltså ordförande. Och hon står där nu och hon sa, jag är ingenjör. Men jag syns hon var... She was an engineer, but she was a good preacher. Yes, yes. Hun var en god predikant. So you are really a blessing to this town. Så dere er virkelig en velsignelse til disse byene.
And when I visited the Prime Minister mm-hmm. of Moldova some years ago, når jeg besøkte da statsministeren i Moldova for noen år siden, så sa han, he said, I see a big difference in those villages and town where there is evangelic Christian. Yes, amen. The standard, living standard is yes. raised up. Yes, amen. And the crime is gone mm-hmm. and people get help. Mm-hmm. Han sa det at den sosiale velferden, den øker på i disse byene. Kriminalitet heter. Godhet. og så videre. Yeah, even today the mayor lady mentioned this. Ja, til og med i dag så for snakket ordføreren she said om dette. That your church you build in our village is like the light for the society. Hun sa det at denne kirken som dere har bygd her, det som en lys for hele samfunnet her. She said you came not just with the building, but you came with the everyday life, you know, because we try to help everyday people. Ja, hun sa dere kom ikke bare og satt opp en bygning, men dere hjelper folk i det daglige livet. You know, when I ask in the church in Meresheng, how many people receive bread from our bakery, many people raise their hands, you know. Når jeg spurte der i dag i møte, hvor mange av dere har mottatt brød fra bakeriet vårt? Yeah, I told you this. Og da var det jo mange som løftet hendene. Yeah, I mentioned this before, you know, how big influence have one bread to the family, you know, and yeah. bring people to church, bring people salvation. This is amazing. Og da sier jeg at hvor stor innflytelse har et brød da? You know, på familier, på samfunnet der. For det blir et vitnesbyrd at vi har fått brød fra bakeriet. Amen. So we continue to plant new churches. We continue to build new churches. And we want to see in every village in Moldova evangelical church. Og vi fortsetter å evangelisere og reise opp menigheter og bygge kirkebygg. Og vi ønsker å se menigheter i hver by og landsby i Moldova. And the bakery is the tool to evangelize the people. Og bakeriet her, det et redskap til å evangelisere området rundt oss. You know, we have volunteers who go every day in different villages. They bring bread to the poor people. Vi har da frivillige i menigheten vår som tar brød og distribuerer det til folk utover på landsbygda i forskjellige landsbyer. They talk to the people, evangelize them, they invite them to the church. Ja. Og når de deler ut de brøda, så evangeliserer de, og så inviterer de da folk på møte der. And today and yesterday we saw the result of the bread ministry, I can say. Ja, og i dag så vi resultatet av dette brødundret. Yeah, first of all, Jesus is the bread of life. Du vet, Jesus han livets brød. And then when we fill up the people's stomach with the everyday bread. Så når vi fyller opp folks mave med det daglige brød. People accept Christ, they start to follow him. Så tar folk imot Jesus Kristus og begynner å følge ham. It's amazing to see how many different ways God used to reach the people. Og det fantastisk å se alle disse forskjellige veiene som Gud møter da folket med evangeliet. The Bible says Jesus loved the world. Yeah, God loved the world. Fordi Bibelen sier at Gud elsket verden så høyt. And his love today is known through different ways. Og hans kjærlighet, det kjent på forskjellige måter. Her pastor in Medici. Yeah, Misha. Misha. In Karakui. In Karakui. Yeah, very faithful pastor. Han veldig trofast pastor som deler brød der. His father was paralyzed for 25 years in the bed. Hans far var totalt paralysert for i senga for 25 år. And today he's responsible for the bread distribution.
Og i dag så har han ansvaret for å distribuere brød. You know what does need mean? Need, need. Han vet hva nød Because he grew up in very poor conditions. Fordi han vokste opp I veldig, veldig fattig omgivelse. With the paralyzed father. Med en totalt paralysert far. And today he helped many hundred thousands of the people in the year, yeah? Og nå hjelper han tusener av mennesker hvert eneste år. You know, one, two bread can make a difference in the people's life, you know? Yeah. Og et brød kan gjøre forskjellen I folks liv. Yeah, we are very much blessed to continue this new year, this ministry, helping poor people around us. Ja, og vi så takknemlige at vi kan begynne dette året med å hjelpe fattige mennesker rundt oss. You know, with the family packages these days, we reach much more. Og med familiepakkene som vi deler ut nå, så når vi mange, mange flere. We give them a family package, we give them Bible, we invite them for the services in the church. Vi gir dem familiepakke, vi gir dem en Bibel, og vi inviterer dem til vekkelsesmøte. On every family package we put the name of our churches. Vi putter navnet på vår menighet, på hver familiepakke. And this family package remind them who gave them this package and... the church name, church address is there. Ja, og alt med denne pakka minner dem om hvem som ga den, at det var menigheten som ga den. Because we know only Jesus can change the life of the people. For vi vet det bare Jesus som kan forandre menneskers liv. So that's why as a church we are praying for all of those people who receive help to have transformed life. Ja, så derfor ber vi å hjelpe folk så de kan få da et forvandlet liv. Yeah, these days we have very big move in Moldova. I dag så har vi en stor bevegelse I Moldova. Yeah, we help with the potatoes. Vi hjelper til med poteter. We help with the briquettes. Og vi hjelper til med We help with the family packages. Og vi hjelper til med familiepakker. We help with the cows. Og vi hjelper til med kuer. So it's amazing, amazing, you know, what God is doing today in Moldova. Så det så fantastisk hva Gud gjør I Moldova I dag. We are so, so blessed what God put us together, Norway and Moldova, to reach Moldavian nation for Jesus. Og vi så takknemlige for det Gud har puttet oss sammen. For å nå Moldova. Pastor, nordmenn og Pastor Jan, svensker og... We can see this as the perfect plan of God today. Og vi kan se at dette den perfekte Guds plan for I dag. Not by accident, 23 years ago, God put on your heart the name Moldova. Det var ikke en ulykke det at Gud la ned I deg ordet Moldova for 23 år siden. And through the years, until today, this name Moldova have very strong roots in your heart. Og I disse 23 årene så har Moldova fått dypere og dypere røtter And I deg. And also in the Vision Norge family. Og også I den Vision Norge familien. And we are very much blessed what all these years you, we are in your hands and you push us forward, helping us to reach the nation. Og vi så takknemlige for det at du har vært I, at vi har vært I dine hender, og du har bare dyttet oss fremover I nye prosjekter. Praise God. Amen, priset være Herren. Ja, folkens, det så stort alt det som skjer her. Du kjenner det, og vi bringer da selvfølgelig hilsen og sier, hør her, dette Jesus. Dette har ingenting med oss å gjøre. Det Jesus. At vi kjenner han. Amen. Derfor deler vi ut disse brikettene. Derfor kjøper vi poteter. Derfor deler vi ut bibler. Og alt dette her. Så det dreier seg ikke bare om det vi sier om pakker. Det dreier seg ikke om bygninger. Men det dreier seg om hva fyller vi disse bygga med. Og det det gjelder nå. Nå skal vi ha gamlehjemmet ferdig, innvendig, og få åpnet det I løpet av året. Og det samme får vi lagt av grunnlaget for gymnastikksalen, og så oppe på Bethany. Men nå står Randi og Arne og Tripper I Norge.
Så nå må vi bare få litt musikk her, og så får vi en oppdatering her nå. Da vi tilbake her, Randi, og vi har oppdatering til dere, det skal vi si dere. Det har vi. Og på telefoner hvor Sten og vår sønn Sven Oskar sitter, så har Sten Fredrikstad 500, Selje 1000, Drammen 1000, og så er det da fra Sven Oskar, Omli 500, fra Sverige, Rørvik i Sverige, du ringer med klokka, med bjella. Fra Sverige, 1000, Hafslundsøy, 500. Tusen, tusen takk til dere. Og så må du begynne med de som har kommet inn på kålsenteret her, Randi. Ja, det fra Lødingen, 500 kroner. Og fra Kalvåg, 500 kroner. 1000 kroner fra Jondal. Og 1000 kroner fra Tomrefjord. 500 kroner fra Kjodaling. 2000 fra Oslo. Og 1000 fra Hønefoss. 500 fra Borknes. 500 fra Ågotnes. Og 1000 fra Oslo. 500 fra Tistedal. Så kan jeg ta litt rand inn. Ja, vær så god. På Vips siden sist 13.950. Og på SMS så er det fra Ålgård 500, Kragerø 1000, 3000 fra Nærbø, fra Loddefjord 1000, fra Skauen 2000, 2000 fra Eidsvoll Verk, og 1000 fra, skal vi se, det er Langesund veien, og så er det 500 fra Kristiansand, 1000 fra Nordtveitgrenn, og så er det 500 fra Kapp, og så er det 1000 fra Sørvik, fra Mundal 2000, 1000 fra Thomasjord, og så er det Førisfjord 1000, så kan du fortsette, Randi. Ja, fra Arendal så er det 1000 kroner, fra Hakkadal 500, og fra Rjukan 1000, fra Froland 5000, og ifra Skarnes 1500, ifra Sellebakk 1000, ifra Oslo 1000, ifra Tau 1000, ifra Sarpsborg 1000. Ja, det var de jeg hadde. Ja, og da har jeg enda litt til på Vips. Ja. Da har det fra Thomas Fjord, det nevnte jeg vel, 1000. Og så er det fra, ja, Førresjord nevnte jeg også, det var 1000, men fra Porsgrunn 1500, fra Stabekk 1000, fra Spikkestad 1000, fra Fjell 500, og fra Oppdal 1000, og fra Ulset 500. Det er noen av de gamle der som jeg leste opp til slutt, som ikke er på tavla enda, men la oss se på tavla, så ser vi det, dere, at vi har nådd passert 500 000 totalt, og nærmer oss 100 000 i kveld. Mm. Og vi har et mål, ambisiøst mål, på 2 millioner. Mm. Neste siste kvelden er vi på nå. Og da er det jo spennende da, utfordrende. Men den store visjonen, Norgefamilien Randi, de står med, og de forstår, det handler om et gamlehjem. Det har de bevist mange ganger. Og dette året her, så blir det fest, en ny fest i Garata, Sarata Galbena. Ja. Og at dette gamle hjemmet på 88 som nå bygges, kan bli ferdigstilt. De er så glade der nede, at det er rørende. Ja. Så takk for at dere er med. Ja. Og Sten har kommet med en gave fra Grimstad her på 1000. Mm. Så da sier vi bare tusen, tusen takk her fra Kålsenter i Mjøndalen. Takk for at dere er med denne nest siste kvelden for Moldova. Vipstjenesten er 22 10 10. Den er veldig grei og effektiv. Telefonnummeret, Randi? Det er 32 21 13 13. Og så har vi SMS-tjenesten med kodeord Moldova til 22 10. Dere, dette blir flott.
Og enda en gave til fra Ørje på SMS på 1000 kroner. Tusen, tusen takk. Vi må bare sette over til Moldova, men det blir kanskje musikk først. Si tusen, tusen takk. Jeg blir så berørt av dere i den store Visjon Norge-familien som med på dette her. Og det jo bare så fantastisk hva Gud har gjort i disse 23 årene som vi har jobbet i Moldova. Jeg har bare følt Guds plan. I 2018 så var jeg der i Saratogalbina og tenkte på alt det vi hadde gjort. Og så tenkte jeg, nå jeg ferdig her. Og så gikk jeg forbi Maria og grisene hennes, og så talte Gud til meg. Nei, jeg vil at du skal bygge et nytt gamlehjem nå, som tar 100 personer. Wow! Og da, når Gud sier det, så må du bare følge befalingen. Og der står Handicap-senteret nå. Det ble innviet i fjor, forfjor, med presidenten som innviet det. Nå ser du, vi har fått gamlehjemmet oppe å gå, vi har dekket taket og det hele. Og når det blir ferdig, så det 88 plasser med egne dusj, egne bad på hvert eneste rom. Og, Victor, this is a miracle. Victor, this is a miracle. Brother. It's amazing. I can't really believe this is reality. Yeah, det et mirakel. Jeg kan nesten ikke tro at dette virkelig. You know, we believe in the God of miracles. Men vi tror på miraklenes Gud. So, you know, we are very much exciting to see these new things happening every year, bigger and bigger. Og vi så begeistret for å se at nye ting skjer, større og større ting skjer. And everything not because of us, not because we are so special. Ikke fordi at vi så spesielle, eller at vi så gode. But because of God, because of Him, because of His love to the poor people. Men på grunn av Guds kjærlighet til de fattige. You know, we dedicate ourselves in God's hands and said, God, use us for your glory. Use us to save this nation. Yeah, vi har bare gitt oss over i Guds hender og sagt, Gud, la oss frelse den nasjonen. Yeah, the new elderly home, the new handicap center, this is the everyday sign for the people around us, what God is doing. Og dette med gamlehjemmet og handicap center, det et vitnesbyrd for alle rundt om. Because when God spoke to me in 2018 to build this, I mean, you didn't have the property to do it. No. Da hadde, når Gud talte meg i 2018 om at vi skulle bygge det, så hadde vi ingen eiendom etter tomt å bygge dette på. Men der lå det en spesialskole som var nedlagt. Og denne spesialskolen, den motarbeidet Emanuel kirke når den ble bygd. Rektoren der sa, jeg vil ikke ha noe kirke i nærheten av min skole, for det negativ påvirkning. I just say what the director of the school said, that she didn't want a church in, in nearby, because that had negative influence. Yeah, but that was God's plan, you know, we see today. Det var Guds plan. You know, it's amazing, it's the first time of the history in Moldova, the church owns state property, you know. Det første gangen i Moldovas historie at en menighet får kjøpt av en statlig eiendom. You know, this was the school property, and it's so hard to get the school as the private, you know, like now Christian Center Sarepta own this place, Og det var et mirakel som måtte til for at vi skulle kjøpe dette. Og at Sarepta, som vi kaller vår tjeneste, skulle ha det. You know, it was really hard days to get this school. Og det var tøffe dager for å få denne skolen. You know, even here in Moldova, to do the good things, you have to fight.
Og her i Moldova skal du gjøre gode ting, så må du slåss hele tiden. Because even here in Moldova we have the same devil which don't like what the church is doing today. Fordi at vi har den samme djevel her som dere har i Norge, som ikke liker at Guds rike går fram. He don't want people to come to the church. He don't want to see elderly people in the elderly home because they hear about God there. Djevelen vil ikke at gamle folk skal komme på gamlehjemmet og høre om Jesus og få hjelp på den måten, for det jo han. You know, now because of the war in Ukraine, og nå på grunn av krigen nå i Ukraina, we have elderly people from Ukraine already in our elderly home. Og nå har vi allerede eldre mennesker i da vårt gamle hjem. We have people who lost everything in Ukraine. Vi har gamle som mistet alt i krigen i Ukraina. Some of them exposed on the bomb. Noen av dem fikk bomba seg ved beina. So, and they want to have safe place, you know, and they ask us for help. Og de ringte oss og spurte om vi hadde mulighet til å hjelpe. This is occasion. You know, and you know our biggest problem, we can't say no. Vårt største problem at vi kan ikke si nei. You know, it's really difficult now. We have elderly people from Ukraine. They don't have Moldavian passport. They don't have Moldavian pension. It's 000. Yeah. You just need to take care of them. Yeah? Og disse folka fra Ukraina, de har ikke moldovsk pass eller pension eller noen ting. De har ingenting. Vi må bare ta hand om dem. Yeah, but we don't look to the passport. We don't look to the pension. We want to help people and... Men vi ser ikke til pass eller til penger. Eller sånn, vi ønsker bare å hjelpe. Yeah, we are very much thankful to you, Pastor Johan, but now in January we see this big progress of the new elderly home. Og det så fantastisk nå, når vi ser da framgangen på det gamle hjemmet som bygges. And we pray and act, so by the end of this year we can see this great project done to help more elderly people. Ja, og vi ønsker bare å se dette gamlehjemmet fullført i løpet av året. Yeah, this is not just for one day help. Dette ikke en dags hjelp. If God will allow us, we will serve for many years here. Og hvis det Guds vilje og Jesus ikke kommer igjen snart, så vil vi betjene folk i mange, mange år. Many elderly people from different really bad situation conditions, they will find the peaceful place in this building. Og mange eldre som virkelig lider, de vil finne en plass da her, trygt og godt. I can say this building is like the Norway. Ja, jeg kan si at denne bygningen her som i Norge. And the place where they're coming from is like Moldova, yeah? Og den plassen de kommer fra som Moldova. So they can see nice rooms, they can see nice conditions. De kan se vakre rom, vakre omgivelser. You know, it's really people come from nowhere. They don't have any conditions, you know? Oh, de kommer fra ingenting. De har ingen som helst muligheter til å klare seg selv. And I can see very often, you know, this good shock in their eyes when they enter for the first time in elderly home. Og jeg kan se dette positive sjokket i øynene deres når de kommer til gamlehjemmet for første gang. Many of them, they have never take normal or regular shower. They took maybe shower somewhere with the bucket or somewhere, you know, but not the shower we have. De har aldri tatt en dusj. Som den dusj vi har, de har kanskje badet i badekar, eller hva vet jeg. De har ikke noe vannklosett. De har ute dass, som vi sier i Norge. Many of them didn't use inside toilet, the regular one we have. Ja, og mange av dem har aldri sett eller opplevd et toalett. They didn't eat from the clean plate, you know, food. Og de har heller ikke spist av det ren tallerken. They use the same clothes for the long time and stink so bad. Og de har brukt disse klærne sine for lenge, og de stinker. And after they come to the elderly home, I can say
many areas in their life is changing. Oh, Gud, når de kommer da til gamlehjemmet, så ser jeg at mange ting forandret med dem. Yeah, first of all, outside. Først så på utsiden. And then also we can see this big change inside. Og så kan vi se den store forskjellen på innsiden. Yeah, this is the life transformation ministry. Dette livsforvandlende tjeneste som vi står I. And for 18 years now, Pastor Jan, we continue every day to help such elderly people. For 18 år nå, så har vi håp på å hjelpe de gamle. Yeah, thank you very much for your heart, for your tusen, support. Tusen takk for din støtte og hjelp. Ja, da skal vi gå og se at vi da hadde julefest med de handikappede og da de på gamlehjemmet her jeg sammen med Valeri, vet du, han bare han en forkrøplet menneske som sitter der og bare smiler, jeg mener treffer han og treffer disse folka der. Jeg vet, de som lys, altså. De så glade. For dem så det himmelen. To meet Valeri and the other is so fantastic because they are full of joy. Yes, yes. And they are so thankful. This is like heaven for them. Yes. Ja. Så her koser vi oss sammen med de eldre og da de på handicapcentret. Så får vi god mat servert og noe avtatt, vet du, de fantastiske å lage pizza og kaker og alt som godt. Så tusen takk for det at dere med, folkens, og støtter dette her. Og så deler vi ut da også selvfølgelig julegaver til dem som vi gir ut. Her blir det rullet inn. Den ene etter den andre. En av disse damene her, hun fikk jo bomba seg begge bena, stakkars, i Ukraina. Og det jo bare forferdelig. Så her har vi lagd små gavepakker til alle. Så alle får en liten julepresang fra oss. God jul fra den store Visjon Norge-familien. God jul! So what is Merry Christmas in Moldovsk? Why Krăciun, Krăciun. Krăciun, Krăciun. Fericit. Happy Christmas. Yeah. Krăciun fericit. Krăciun. Krăciun fericit. Fericit. Krăciun fericit. Yeah, it's a shame on me. I can't Romansk. Even that I have been here for 23 years. Jeg sier, jeg kan ikke romansk, selv om jeg har vært her I 23 år, så skulle jeg jo lært det. Men jeg ikke noe sånn språkkyndig. Jeg bare en enkel gutt fra Drammen. Men kroppsspråket forteller også mye, at vi kan snakke med kroppen vår I et smil, I en klem. Halleluja, de så takknemlige disse her for det. Amen, at vi kommer. Og de skjønner jo ikke det. Mange av dem har aldri fått en julegave. Mange av dem har blitt bare mishandlet av familie, stjålet fra leiligheter, pensjon og så videre. Ensom og forlatt. Og så kommer da helt fremmede folk og skal hjelpe dem. Og det da Guds kjærlighet blir åpenbart for dem. Halleluja. Så jeg så glad for det at jeg får lov til å være med og så inn da I gamlehjem. Amen, for jeg har bestemt meg, jeg skal ikke på noe gamlehjem. Garantert. Halleluja. Så derfor så jeg inn til de gamle. For at jeg skal sikre min alderdom. Halleluja. Her for Maria, vet du. Maria, ja. Maria, som... elsker griser, men nå... Alexei. Og her har vi Alexei, Alexei. Som da gjorde at at bakery existed. Yes, bakery started, yes. This is the lady from Ukraine, yeah? Dette dama fra Ukraina
som bare har fått kappa av seg begge beina. Tenk du, hun har mistet alt. Og så kommer hun da i trygg havn på gamlehjemmet her med kappa av seg beina, men hun møter kjærlighet og omsorg. Jeg mener, det er liksom Visjon Norge, familien. Det er det vi holder på med, folkens. Halleluja, det bare smelter hjertet vårt dette her, at vi kan være med og gjøre da forskjellen. Her deler vi ut til ukrainske flyktninger, mødre med små barn som også bor her. Og de er jo også så takknemlige for at de får gaver, både små og store. Halleluja, tenk å komme til en sånn trygg havn som Sarata Galbina. Halleluja. Hvis ikke du blir beveget av det, så er det bare håpløst. Altså. Men takk og lov, nå gjør du som vi alle gjør. Vi sår inn vårt offer på begynnelsen av året. Tenk å få lov til å være med og i begynnelsen av året. Så inn for 2023. Som er et år av en trippel salvelse over ditt liv, over din familie. Amen. Takk og lov for det at du er med og sår inn her. Halleluja. Halleluja. So thank you so much. Thank you. Thank you, Pastor Jan, for a great day today. Ja, takk for en stor dag i dag. Folkens, vi skal hjelpe flere. Vi skal se et land forvandlet gjennom det vi holder på med. Amen. Det er Norge. Det er Norge i rødt, hvit og blått. Halleluja. Her er vi, dere. Det er Norge i rødt, hvit og blått. Vi gjør forskjellen her ute i verden. Priset være Jesu navn. Amen. Da skal vi få litt musikk her. Og så må vi gå over til Arne og da Randi. Ja, det er så flott å se denne julefeiringen på gamle hjemmet, handicap hjemmet i Sarata Galbena, Randi. Ja, og dette er da virkelig noe å gi til, altså, til så takknemlige mennesker. Og jeg lengter dit, for der fikk jeg også lov å være med for ikke så veldig, veldig lenge siden. Men her står vi i Mjøndalen, og vi skal oppdatere, og Sven Oskar sitter på telefonen, og har 2000 fra Halden. Det samme gjør Sten på telefonen hjemmefra. Sandnessjøen, 1000 kroner. Tusen takk til dere. Og på VIP-siden sist, 15.350. Og så Randi på telefonen her da. Ja, da har det kommet fra Stavanger. 500. 1000 fra Kristiansand. Og 500 fra Ranheim. 1000 fra Stord. Og 500 fra Halden, 1000 fra Gol, og 500 fra Valestrand Fossen. Og så tar jeg noen her på SMS. Ja. Drøbak 1000, Mandal 1500, Eidehavn 1000, 2000 fra Ørje, 2000 fra Valen, 1000 fra Stathelle, fra Myking 1000, Sandnes 1000, 500 fra Ulefoss, 2000 fra Valen, 1000 fra Stavern, Finnøy 1000, 1000 fra Hardbakke, og så er det 1000 fra Alta. Tusen takk til dere alle sammen. Og så fortsetter du med fra telefonen her, Andi. 1500 fra Oslo, 500 fra Drammen, 500 fra Halden, 800 fra Øresvik, og 1000 ifra Porsgrunn, og 1000 ifra Eide, og 3000 ifra Oslo, og 500 fra Nå, og 1000 fra Kvinnesdal, og 500 fra Førde, Hordaland, og Kragerø, 1000. Ja, og så kom det nå mens jeg står her fra Vestskogen 500. Så tusen takk til dere alle sammen. Vi holder også på med å begynne å innrede gamlehjemmet. Ja. Få det ferdig i løpet av dette året. For 88
50 pasienter. Ja. Tenk på hvor stort, hva vi får lov til å være med på dere. Mm. Og, tenk, og her ser vi arbeidet går videre. Dette er jo litt tidlig i stadier, Andi. Det står jo så godt som ferdig utvendes nå. Hva ja, jeg tenkte si? Bare på det skriftstedet der, at det du har gjort mot en av mine minste, det har du gjort mot meg. Det er et veldig sterkt utgangspunkt. Ja, det er det. Ja. Det er det. Dere, vi må se på tavla da. Så ser vi hvor vi er en så langt i kveld. Vi har passert 140.000, og vi nærmer oss 570.000 totalt. Og dere, det er jo et ambisiøst mål på 2 millioner. Mm. Det handler om egentlig at vi holder på med et gammelt hjem, ikke minst, men også en gymsal. Men dere, skulle vi ha bygd dette i Norge? Jeg fikk lov til å være med å prosjektere et helt nytt sykehjem her i Nedre Eiker, gamle Nedre Eiker, får jeg si. Ja. Eller tidligere. Nedre Eiker, Bråta, Boaktivitetssenter. Det koster titalls millioner. Nå husker jeg ikke akkurat. Jeg tror det er nærmere 100 millioner. Og dere, den store Visjon Norge-familien, vi som er en del av den, vi bygger dette i Sarata Galvena. Takk for en herlig innspurt i kveld og i morgen for gamlehjemmet og for gymsalen til barna og de unge på Bethany Center. Telefonnummeret, Randi? Det er 32 21 13 13. Og vipsen er 22 10 10. Ja. Den er jo grei. Den er veldig grei. Og SMS-tjenesten? Ja, det er 2210, og det er en kodeord Moldova. Kodeord Moldova, ja. Ja, navn, adresse, beløp. Det er så enkelt. Jeg får ikke tid til å si noe før. Nei da, unnskyld meg, men nå kommer plutselig mange gaver her da, Randi, på SMS. Ja, det er bra. Det er bra. Vi oppdaterer det etterpå, men det er fra Oppaker 500, Seljord 500, 300 fra Lofstad, ja. Og så er det Søgne 700, og så hun kjenner vi, Sørumsand 1000, Flekkerøy 500. Det er så flott, vet du. Og ja, det er godt. Du tåler mye fra ektemannen din. Ja, du er så snill. Det var ikke meningen å ta ordet fra deg. Men vi skal oppdatere det siste. La oss se på tavla enda en gang til. I det vi går over til musikk, og etter hvert tilbake til Moldova, 140.000 i kveld. Vi nærmer oss 600.000 totalt. Dere, dette er spennende, inspirerende. Den neste siste kvelden for Moldova. Så vi bare sier ring, ring, bruk SMS og VIPs. Vi setter etter hvert over til Moldova, Jan Hanvold. Og fint var det å høre pastor Viktor Koliak. Og veldig fint. Vi vet at pastor Doru, sier deg også er der, og andre gjester. Musikk, og tilbake til Moldova. Tusen takk. Da er vi tilbake igjen her i Moldova, i studioet vårt i Philadelphia i Kristiansand. Og med meg her i kveld så har jeg da med meg Haldis Marie og Ove Johan Harestad fra Randaberg i Stavanger. Velkommen skal dere være. Tusen takk. Og vi hadde jo den æren i dag å få levert 2 ambulanser. Så vi fikk da diplom her fra Hinches District Council for det. Og Ove Johan, dere har jo vært misjonær i Albania, og vi gikk jo sammen på skolen i Saronsdal, Haldis Marie, så vi har jo kjent hverandre i mange år, og jeg har jo mast på deg, skaff meg noen ambulanser. Og det gjorde jo for 4 år siden, da fikk vi gitt 2 ambulanser hit. Stemmer. Og så nå kom dere med 2 ambulanser som dere har kjørt da fra Norge og hit. Ja. Det er jo fantastisk. Ja. De to første var jo et resultat av et direkte spørsmål. Ja.
siden jeg har muligheten å få tag på og kjøpe inn, fikse opp og kjøre der det behov. Moldova var jo spennende, ligner litt på Albania. Ja. Og jeg hadde to gode venner som var med og kjørte da for 4 år siden. Mm-hmm. De to gule ambulansene som ble kjørt da. Ja, og sykehuset er jo så takknemlig for disse ambulansene. De går som en klokke. Ja, jeg fikk veldig god mottagelse da første gangen. Og det er jo Viktor Koliak som har vært på meg og, ja, og spurt om at det er muligheten å få mer. Ja. Jeg har ikke lovt noe. Jeg har sagt vi får se hva muligheten som byr seg. Det var en bil som jeg faktisk sa med bilsjefen der jeg har dialogen at den bilen skal jeg ha til Moldova. Og det er det faktisk 3 år siden. Jaha. Men så dukte det opp noe som hette korona. Mm-hmm. Og da la norske myndigheter beslag på den bilen, og den ble satt i beredskap som en akutt bil. Og den ble ikke frigjort. Og det er akkurat 3 år siden, og jeg har ventet på den. Ja. Den kom ikke. Da dukte opp en annen bil, og jeg sa ja til den. Ja. Spurte Viktor om jeg skulle komme med en bil, som ikke var den toboere bilen. Ja, bring it, sa Viktor. Ja. Når den ble klar, så fikk jeg plutselig beskjed om at den Mercedesen som jeg hadde spurt etter om for 3 år siden, den var også nå ledig. Ja. Så da måtte han bare snu seg fort og si, kom igjen. Ja. Fantastisk. Fikk han tilsendt på en trailer til Stavanger, for det var brukshopp ut på han på en liten defekt i styrestag. Fikk han fiksa, fikk han EU godkjent, og sa det med Victor, nå kommer vi med 2. Ja. Bring it, sa han. Ja. Og det betyr så veldig mye, denne kontakten da med de offentlige myndighetene her også, for det gir oss favor. Så da har vi et klipp på det, hvordan vi overrekker disse da, ambulansene i dag. Så her rekker vi mye. Ambulanser her. Der kjører vi. Som vi skal overrekke. Vi har jo gitt ambulanser før her, og de er jo veldig takknemlige for det. Så nå har jo da det nasjonale TV også kommet her for å ta et intervju med akkurat dette. Gamle og elendige. Så her rekker da lederen han i da også dere diplomer for at dere har gitt dette. Og også jeg får da diplom. Og det må jeg jo si, det er jo på vegne av den store Visjon Norge-familien. Så vi er så takknemlige for at vi får lov til å bidra også på det offentlige, i det offentlige rom. For det betyr så veldig mye, for her ser de at, hei, hvorfor kommer vi fra Norge og gir da ambulanser? Det betyr at vi bryr oss. Jeg er så takknemlig til Viktor for den tjenesten som de har med gamlehjem, handicapsenter og SFO og det hele. Så de er så takknemlige, og da må jeg takke. To be able to help
the Moldovian people. Og jeg glad for det at, som jeg sier, at jeg glad for at vi kan hjelpe da Moldova og det fattigste landet i Europa. Vi kommer fra det rikeste, og vi ser hvilke kjøretøyer dere har. Dere skal ut og bringe syke mennesker til sykehuset. Og da får jeg vitne kraftig for dem. Jeg sier, hør her, grunnen til at vi gjør det vi gjør, det er på grunn av Jesus. Det er på grunn av evangeliet. Og med Jesus så kommer barmhjertighet. Her ser du at jeg har puttet også Visjon Norge-logoen oppe der. Og så skal vi overrekke da nøklene til da lederen for ambulansetjenesten. Så det var et stort øyeblikk å få overgitt disse to ambulansene også i dag. Samtidig som vi får vittne om Jesus. Det er et vittnesbyrd om at Gud er god. At Gud ønsker at de skal ha skikkelig ambulanser. Og da tenker jeg liksom på alle disse da som får hjelp gjennom disse bilene også. Og det er et vittnesbyrd om Norge, om at nordmenn bryr seg, og den store Visjon Norge-familien. Så takk til dere som har kjørt disse fra Stavanger og ned. Og her har dere jo alt virker. Sirene virker, blålysa virker, og det hele virker. Men og da tenker jeg på det, hvordan Gud legger alt til rette. Dere kjørte gjennom Romania. Og så skjer det at den ene bilen går i stykker. Hva er det som skjer? Ove Johan. Vi hadde akkurat 3 kilometer igjen til en planlagt stopp i Hatseg, Hunedoara-regionen i Romania. Ja. Der var det noen harde betongveier som ble støpt under over en demning under Ceausescu sin tid. Ja. Den Mercedesen som jeg kjørte var litt tungt lastet, hadde et aggregat med, ja. Så vi hadde en plass mellom 600-700 kilo last. Ja. Og på disse ujevne veiene så sa det bang i en airbag, eller luftbelg på luftfjæringen bak. Ja. Den punkterte, og da forsvinner lufttrykket, og da seg bilen ned på hjulet bak. Ja. Men hva gjør dere da? Jeg holder ut smarig. Selvfølgelig dere ber til Gud. Kjære Gud, hjelp oss nå i denne krisen. Ikke sant? Du vet at vi har jo lært Gud å kjenne. Ja. Ikke sant? Vi vet hvem Gud er, både i de gode og i de onde dagene. Ja. Og så var vi jo så veldig glad for at vi var så nærme vår venn der, som vi skulle sove hos. Og jeg kjenner Ovi han. Hvis det kommer opp en situasjon der alt er nei, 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 så ja. Betyr det for han ja, ja, ja. Ja, så bra. Ja. Og det var det som skjedde. Vi kom jo til våre venner, og vi klarte altså å komme oss dit. Med nesten nipp på hjulet, vet du. Det var jo litt nips da, i forhold til hva, om vi kunne komme frem eller ikke. Ja. Men vi kom frem. Mm-hmm. Og så kan du fortelle resten, Ovi, for det er du som har vært den sentrale. Nei, det var jo kveld når vi kom frem. Littla nyttårsaften. Ja, littla ja. Nyttårsaften. Og vi fikk jo beskjed om at nå var det kveldsmat, og det som var i mitt hoved og problemer på bilen, det skulle vi se på i morgen. Ja. Og da må du bare slippe av ting, og så tenkte vi meg selv, ja, det er nyttårsaften i morgen, de har helg, og hva skjer? Ja. Men når dagen kom, nyttårsaften, så startet prosessen med å finne veien videre, hva vi skulle gjøre. Ja. Vi sjekte med Mercedes gjennom en kjenning som jobber med Mercedes i Stavanger, som også har vakt, der han kunne gå inn på data og se om denne belgen var for tag i. Men det var jo det ikke, det kunne bestilles for tag i Norge, men den var ikke på lag av noen plass i Romania. Mm-hmm. Så vi måtte ut på jakt på bruktmarkedet, og det som vi kaller i Stavanger for knoksen, altså hoggeren. Mhm. Og vi hadde jo en da mekaniker som ringte og ringte, og jeg var liksom på han, for at det som du finner i butikker, det var stengt. Og de hadde ikke.
Så det var bare å pushe litt han, Aurel, at han måtte ringe. Du ringer neste, for hvis neste ringer og neste ringer, så sprer det seg, og da det noen som får napp, og noen som vet om en som vet om en. Ja. Vi trengte jo bare en. Ja, ja. Og da fikk vi tilbakemeld og gikk cirka 2 timer, og da måtte vi kjøre 1 time for å finne denne som var nesten lik. Og vi gikk ut på en mark der, eller en bakgård, og skrudde av denne, kjørte tilbake, og sette den på plass. Det var litt improvisasjon, men vi fikk den på plass. Og så måtte vi juksa litt dagen etterpå igjen, for da var det jo nyttårsaften, folk skulle ha selskap. De inviterte oss til fyrverkeri, de inviterte oss på kveldsmat, og vi kunne stå og være med på det programmet. Og vi kunne ligge der, og vi kunne overnatte hvor lenge vi ønsket. Så det var en gjestfrihet, og det var en hjelpsomhet. Så dagen etterpå så ble luftkontakten fra kompressoren til denne luftbelgen koblet sammen. Mm-hmm. For de gjorde et forsøk første gangen som ikke var godt nok. Han lekte igjen. Ja. Og neste dag så ble den fikset, og så vi fikk kjøre videre. Fantastisk. Så det var... Det var et under. Det var et under. På papiret så var det stengt. Det var nyttår. Det var ingen som hadde i reserva. Det var ingen som visste noen ting. Nei. Men denne URL hadde noen som visste om noen. Og ja. Så kjørte vi en time, skrøtte av, og det ble ordnet. Og det var svar på bønn. Det var at de dørene som fienden prøver å stenge, eller som tekniske problemer prøver å stenge for oss, de er der råd å åpne. De er der råd å løse og åpne og komme videre. Amen. Så yes. Hvor mange dager brukte det da for å kjøre disse bilene fra Norge og hit? Effektivt kjøring så er det 4 dager. 4 dager. Mm. For på 2 dager så var meg og Steinar, sjåføren, var med i Budapest og plukte opp Haldis. Ja. Og dagen etterpå så var vi allerede i Romania. Ja. Så dette her skjedde om kvelden, denne punkteringen skjedde om kvelden, da hadde vi 3 kilometer igjen. Og hadde det skjedd en annen plass, altså på en motorvei, eller langt ifra kjent folk, ja. Så hadde det vært en helt annen story enn den vi har i dag. Fantastisk. Ja, det er jo en stor tjeneste dere har. Dere ordnet jo ambulanse også til menigheten i Albania, til Skåder, ja. Til helsesenteret der nede også. Kålipuka. Ja, og dere har jo gitt ganske mange ambulanser da, som dere har fikset opp og gitt da, til i Albania. Så hvor mange ambulanser har dere fikset? Med de 2 vi har kjørt nå, så er vi oppe i 22. 22 ambulanser. Ja. Ja. Og det er jo bare fantastisk. At det som ikke Norge kan bruke, det kan brukes i de fattige landene. Mm. Og det er bra kjøretøy. Vi hørte jo sykehusdirektøren skrøyt av de 2 bilene som han fikk for 4 år siden. Og de holder jo disse ved like. Ja. Og de er gode som ny. Ja, de så faktisk fine ut, og om de har vært ekstra for at vi kom innom i dag, det kan jo hende, men det varmer jo også når vi ser at de fortsatt står der og er i bruk, ja. Og vi må jo tro dem når de sier at disse er bra biler, disse fungerer, ja. Og han unge direktøren og doktoren som viste meg i dag, eller han administrasjonslederen, som viste meg i dag, han tok meg inn på kontoret og viste GPS-trackingen, hvor ambulansene var i området. Uh-huh. Og så sa han at de 2 gule var her nettopp, nå er det en som er der. Da var han ute på en utrykning på et oppdrag. Uh-huh. Så han kunne sitte der med dataen og se på GPS-trackingen på hver bil hvor de var henne. Uh-huh. Sånn at, og det er godt å se at jeg kommer tilbake 4 år etter, og de er i bruk, og de gir nytte, og det hjelper folk, det hjelper mennesker, og det er et vitnesbyrd, ja, så absolutt. Ja. Alt kan brukes til å vinne mennesker for Jesus, og få tillit, og ære ham. Og det er det dere gjør, og det er det vi gjør. Så takk og lov og pris. Amen.
Så og det er også, givende for meg og for oss når vi kommer også til Serrata Galbene. For jeg så hvor langt utviklingen var kommet for 4 år siden. Ja. Vi har jo også en story, meg og deg, med dette her bakeriet og fra starten på det. Ja. Og jeg fikk en runde av Victor da for 4 år siden, nesten 5 år siden, og så hvor senteret var, det forskjellige med eldresenteret og handicapsenteret. Og så kom jeg nå i dag, og så ser jeg den utviklingen, og ser den veksten, og ser den standarden, og ser det livet. Og så treffer jeg igjen de menneskene som en traff, som virkelig hadde tatt tag i budskapet, tatt tag i dette som Jesus kan gi dem. Ja. Og de sitter der med den samme verdi som meg og deg og alle også har. Om de sitter i rullestol, om de har en handicap, om de har en defekt, så har de en verdi, og de har fått hørt dette budskapet. At Jesus har en plan for dem, Jesus elsker dem. Og dette har de tatt tag i. Og de vil slippe det ikke. Ja. De holder det, og de vil ha dette med seg i livet. Amen. Så det har vært givende for meg å se den utvikling som har vært. Ja. Og det er bare spennende å se hva som skjer videre. Ja. Ja, og det er jo takket være dere er jo partnere med Visjon Norge og alle i den store Visjon Norge-familien som er med og bidrar. For som jeg sier at ok, jeg tar imot denne gratitude-diplomen da på vegne av hele den store Visjon Norge-familien. Fordi at jeg kan ikke hva dere kan. Dere kan ikke hva jeg kan. Du kan ikke hva vi ikke kan. Men du kan være en giver. Du kan være en forbeder. Du kan være med og gjøre forskjellen i folks liv. Så vi har alle våre gaver og talenter. Og det er jo det jeg også da sier her nede, at hør her, dette har ikke med meg å gjøre, Jan Anvold. Jeg sier, jeg er bare en enkel mann fra Norge. Dette dreier seg om brødre og søstre i Skandinavia. Først og fremst Norge, selvfølgelig. Som da har fått et hjerte for da det fattigste landet i Europa her. Amen. Så tusen takk til dere som fikk denne ambulansen ned. Tusen takk til dere i Visjon Norge-familien, som har stått med mange av dere i 23 år. Og det er jo nettopp det du vitner om, Ove Johan, at det er frukt og frukt som varer. Altså, vi er ikke en døgnflue. Vi setter ikke i gang et prosjekt uten at vi fullfører det og følger det opp. Så det er jo bare herlig, og all ære til Jesus for det. Jeg mener, all ære til Jesus og all ære til alle dere der ute i den store Visjon Norge-familien. Så også dette er Visjon Norge. Ambulanser da til sykehuset nede i Innsjøstær. Stemmer. Amen. Takk for det gjerningen dere gjør. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk. Det er rørende, så det er det vi ønsker, være til velsignelse. Så vi kan ikke noe annet enn å anbefale oss selv for deg, for det vi står for det vi holder på med. Vi har mange motstandere, vi har mange kritikere, men det må vi regne med. Vi må regne med at vi blir kritisert, forfulgt og spottet og hånet, men vi står for Jesus. Vi går for det kallet som Gud har gitt oss. Og Aldis? Ja, det er jo så fantastisk å få betjene de som er på det svakeste. Ja. For det er det når man er i den situasjonen at man trenger en sykebil. Så er man på noe av det svakeste punktet i livet. Ja. Og da får vi lov til å hjelpe. Og pastoren i Albania sa det når vi hadde en sending nedover der da.
at før døde det så mange på veien til sykehus, nå, men dør det ikke lenger. Nei. Fordi at de får oksygen og de får syke bilhjem. Så hvis vi kan tjene menneskene og løfte dem opp, ja, så kjenner jeg at da har vi fått gjort noen ting. Og det jo det som står skrevet også i forhold til hva som står i Jeremias. Se hvilken tanke jeg har for dere, sier Herren. Fredstanke, og ikke tanke til ulykke, men for å gi fremtid og håp. Amen. Og når man veldig syke, så trenger man et håp. Det sant. Tusen takk for at dere var med. Da skal vi få litt musikk igjen. Ja, da vi tilbake her, og vi har stadig noe som kommer inn. Hele tiden så ringes det her. Ja. SMS-en i funksjon, Vipsen, Randi. Yes. Så dette flott, fordi vi får del i så mye flott der nede i Moldova. I Moldova nå. Ikke minst med disse sykebilene fra Harestad sine. Ja. Så det så flott. Så da begynner du. Ja, da kom det just inn en gave på 5000 kroner fra Øyestranda. Ja. Tusen hjertelig takk. Så fortsetter du. 500 fra Porsgrunn. Og 1000 fra Oslo. Og Kopervik, 1000. Og 700 fra Svene. 2000 fra Nådland. Og hun skriver, Moldova er mitt hovedmål. Har fulgt med hele veien i alle år. Å, så flott. Det står det respekt av. Så flott. Tusen takk. Ja. Og så det 500 fra Oslo, 700 fra Laksvann, og så det 3000 fra Grimstad. Så kan jeg ta noen. Ja. Fra Sven Oskar, Halden 2000, Raufoss 1000, 500 fra Sarsborg, og på VIP-siden sist 17.400. Ja. Og så tar jeg litt på SMS, så overtar du igjen. Kristiansand 500, Kvitseid 1000, 2000 fra Jevnaker, og vedkommende sier at jeg får ikke overført dette før 19.20. januar. Men det jo selvfølgelig helt greit. Selvfølgelig. Fordi når du får en sånn SMS, så bestemmer du selv når du vil betale. Absolutt. Den. Så det bare så fint. Ikke noe forfallsdato i så måte. Nei, det ikke det. Nei, nei, nei. Og her står det fra Oslo til gamlehjemmet, 1000 kroner. Gud velsigne dere i Visjon Norge. Tusen, tusen takk. Halden 1000, Seljord 1000, Birkeland 500, 2000 fra Rødberg, Hokksund 2500, 500 fra Venesla, 1000 fra Sarsborg, og så det 1000 til fra en person. Og så det 2000 fra Dal. Og så det 1000 fra Naustdal. 500 fra Gjøvik. Og 1000 fra Skien og Halden. 1000. Tusen, tusen takk. Og så fortsetter du, Randi. Ja, da var det 5000 fra Oslo. Og så har vi fått 3000 fra en dame som bor på Hove i Hallingdal. Ja. Hjertelig tusen takk. Ja. Og så det 500 fra Nestun, 1000 fra Gryllefjord, og 2000 fra Ål, og 500 fra Rådsøy, og 1000 fra Bø i Telemark, 300 fra Nes i Årdal, og 1000 fra Sira, 500 fra Sandefjord, 500 fra Rådal og 1000 fra Skien. Så bra. Og så Halden da på SMS. 1000 kroner. Så det fra Finnsnes 2000, 1000 fra Rong. Og så en gave som ikke oppdatert enda fra Øvrebø på 1000 kroner. Tusen, tusen takk til dere alle. Dette så flott. Vi har passert halvveis denne nest siste kvelden med fokus på Moldova og nytt gamle hjem del på for plass til 88 gamle og syke. Det bare en drøm for denne
for denne landsbyen, men som mange utover i regionen vil få glede av velsignelse av. Det skal ferdigstilles dette året, og det er dere i den store visjonen av Norge-familien med på. Vi må se på tavla nå. Mm. Ser vi hvor langt vi er kommet i kveld? 219.000 kan vi si. Totalt 647.000 så langt. Veldig bra. Og så har vi i hvert fall 5 kvarter igjen av denne kvelden. Mm. Og Gud velsigne dere alle. Bruk SMS-tjenesten med kodeord Moldova til 2210. Mm. Og Vipsen til 2210. Og telefonnummer 32 21 13 13. Så bra. Ja. Så da bare sier vi ring, ring. Bruk SMS og Vips. Så skal vi etter hvert tilbake til Moldova og studio i Philadelphia, Kisinov, hvor Jan Hanvold og gjester sitter. Ja. Musikk først, og så ser du på skjermen hvordan du kan gi din gave. Bak her i studio i Kirsten. Og med meg her i kveld så har jeg 2 herlige søstre, og det er Marianne Johansen fra Skien, som er med, og hun styrer med regnskapet vårt. Ja, sant. Og det er andre gangen du er i Moldova. Det er helt riktig det også. Ja. Og så har vi Reilund Kristoffersen fra Sandnes. Ja. Som også er med her, hvor du har vært med før. Ja, jeg var for 5 år siden. Ja. Og så tenkte jeg det nå. Hallo, nå må jeg bare ned og jobbe litt. Og støtte dette arbeidet som Visjon Norge gjør i Moldova. Og jeg kan ikke... Så jeg spurte min mann, hva synes du? Ja, reise av gårde, du. Og vi har jobbet godt her nede i uka nå. Ja. Med pakker og lagt i disse pakkene, og de har vært, det har vært veldig mye oppi disse pakkene, så de har vært litt tunge også. Ja. Så når vi hadde pakket så mye pakker og løftet på de, så kjente jeg det bare frem at jeg gikk liksom litt i ryggen. Ja. Og så var vi oppe i fengselet, og der ble evangeliet forkynt, og så ble det bedt for syke, og så tenkte jeg, ja, men da må jeg ta imot ny kraft for ryggen min. Ja. Og det kjente jeg at jeg gikk ut fra fengselet med styrke i ryggen og gode. Så det var veldig bra. Dere bor jo der oppe på Bethany, barnelandsbyen. Ja. Hvordan er det å bo hos en familie der? Du vet, det er veldig koselig å være der oppe. De stiller veldig godt med oss. Ja. Veldig godt. Og vi har gode senger og stort rom. Ja. Det har vi. Og veldig fredfullt. Og det som var spesielt denne uka her, at vi har hatt veldig fint vær. Solen har skint, og det har vært god temperatur. Vi hadde jo pakket med oss ganske mye varme klær. Ja. Men de kan vi bare gi vekk. Ja. Men det har vært så varmt, og det har vært så varmt at det meste har hatt vinduet oppe. Så jeg tror Gud har velsignet Moldova disse dagene med godt vær. Og ikke nok med det. De har jo ikke trengt å bruke så mye strøm. Ja. Så Gud ser ifra himmelen. Så jeg har vært veldig takknemlig. Og det har vært så skjønt å bare kjøre det gjennom Moldova og sitte det flotte landet. Amen. Ja. Og dere har fått be med folk til frelse. Ja. Deltur-pakker. Det som er så veldig flott å få lov til å være med på, det er å ikke bare det at vi pakker det og ser hva som er oppi det, men vi får lov til å gi det ut også. Mm. Til de som skal bruke det som er oppi der. Og det er jo kjempe. Det er, når du kommer på døra, så er det noen som reagerer da med at det, egentlig så burde jeg klare meg selv og dette her, vi vet jo hvordan det er. Mm. Ønsker vi egentlig å klare oss selv. Men så må de ta imot den hjelpen da, for de har ikke andre alternativer. Og det er jo bare så skjønt å komme til sånne mennesker som ikke tar ting som en selvfølge, selv om de har det veldig dårlig.
jeg kom inn på en plass, og så var det en kjekke dame som jeg fikk be for. Jeg spurte, kan jeg be for deg? Og så fikk jeg leden til Jesus. Mm. Og hun hadde troen på Jesus i hjertet og bekjente med sin munn. Og det var veldig, veldig fint. Men rett etterpå så fant jeg ut at de hadde ikke strøm. Ja. Altså strømmen var closed. Og så sa, ble jeg minnet, ja, men fiks det for henne. Så jeg sa til pastoren, har du penger du kan låne til å komme til minibank? Men så det som han gjorde, pastoren, han kjørte ned til minibanken, jeg fikk ta ut det, og så kjørte han rett opp igjen, og alt ble ordnet på et øyeblikk. Ja, så det er, når du er i bevegelse her nede, så kan du bare bevege deg. Og det som, jeg sier tusen takk til Visjon Norge, vennene, for dere så det strikk på strømper, og huet, og vorter. Mm. Og kan tro vi har delt ut. Vi har toket på strømpene, på barføtter, ja, bein, og gitt de varmeklær. Og tusen takk for at dere har så det strikt. Og dere så det strikt og bedt samtidig. Ja. Og det har vært så velsignet, så har vi fått visdom. Den skal ha den huet, og de skal ha de loddene på størrelsen. Og så pluss de har åpnet denne store matpakken. Fantastisk. Så vi har vært så velsignet med å få lov å være i virksomhet her nede. Og det står jo det, vet du, at den som velsigner blir jo selv velsignet, og når du møter sånn holdning, så blir du veldig velsignet tilbake. Ja. Og du går faktisk ganske glad bort derfra igjen, altså. Det, ja, det er en kjempetur å få lov til å være med på. Ja. Ja. Og det er jo litt viktig, du som sitter med regnskapet til Visjon Norge, og du ser at det nytter å hjelpe. Det ser jeg fra... Og fruktene av det. Fra første gangen jeg var her, det var jo også da i 2018, og til i dag, så ser jeg altså at det hjemmene, de som har blitt frelst fra før, der har hjemmene blitt bedre. Mm. Ikke bare fordi de har fått den pakkehjelpen, men altså de har fått hjelp av Herren til å se ting på en litt annen måte. Mm. Å rydde opp, til at det, i stedet for å slenge bare søppel hit og dit og sånt, men å rydde opp og ha det ordentlig rundt seg, de vet hva de har. Og så er det jo innsamling til eldre senter. Og jeg tenker, sitter du og ser på i kveld, så har en konto med ditt penger på. Etter gjerne noe du har arvet, eller foreldrene, eller noe sånt. Hvor det enda ligger at du tenker, det hadde vært greit å få rydda vekk de pengene, ferdig med det. Ja. Så gi de inn. For tenk at nå er det 2 millioner de skal ha inn. Og det er ikke mer eller en liten leilighet i Norge. Nei, så er 50-60 kvadrat, og så koster den 2.200.000. Så sett deg litt i bevegelse, sånn at du får tømt litt av de gamle kontoene du har. Sånn at, for det, nå er det tid til å så inn. Og de eldre som vi har besøkt nå, som ligger på det rommet, la de få himmelen litt før de reiser. Ja. Så tenk hva du kan gjøre, og ta kontakt med Visjon Norge. Mm. Og alt tar vi imot med takk. Amen. Amen. Ja. Det er vi enige i, Marianne. Det er vi helt enige i. Og vi var jo da og fikk sett litt med hvordan fremdriften har vært da, i dag, oppe i Serepta Galbina. Og bare det å tenke på at de skal få et bad på rommet. Mm. Altså det er jo noe du og jeg kanskje tør som en selvfølgelig, at vi har det tilgjengelig, men det har de ikke der. Ja. Og det bygger de nå ut med, bad på rom. Ja. Med dusj og toalett innen på rommet. Og jeg vet at det blir som himmelen for de, tror jeg. Det er luksus, vet du. Ja. Som skulle vært en selvfølgelig for alle mennesker. Ja. Amen. Ja, men takk til dere. Yes, takk. Hva er det sterkeste dere har opplevd på denne turen nå? Det er jo så mange inntrykk. Det er veldig mange inntrykk, og det er klart, fengselet gjør jo alltid et inntrykk. Det å møte kvinner som har opplevd Jesus, som fortsatt da er i fengselet, men de har opplevd Jesus, og det koret som var i fengselet, jeg ble så imponert over det.
Vi hadde egen kor inne i fengselet. Og det rørte meg, den lovsangen, for det kjennes ut som det kom fra hjertet. Mm. Til disse damene som var i fengselet. Ja, og dette at fengselet er åpen da, for at vi filmer der inne, gir ut gaver og ber for folk. Og det er klart Jesus skaper en helt atmosfære i dette fengselet. Ja. Ja. Og derfor er jo Nadia, som i Philadelphia-menigheten, hun jobber jo i fengsel der 2-3 dager i uka, hvor hun har bibelundervisning og disippeltrening. Så det er jo sterkt. Ja. Og så får vi lov til å være med og så inn her. Fantastisk. Ja, men takk for det at dere var med. Og så var det jo ikke alle som fikk komme da til møte i fengselet, men som satt da på celler. Og så fikk vi gå da på cellene og be og velsigne folk. Så vi har et klipp på oss av det. Her går vi opp. Nå er vi på der hvor folk sitter isolert, som du ser. Det er skikkelig dører her. Her kommer du ikke ut. Så... Hallo! Ah, dobro utro. Dobro utro. Как дела? Yeah. Hey man, good to we come from Norway. Мы приедем из Норвегии. Yeah, and we want to give you some Christmas gifts. Мы хотим даст вам подарки для Рождества. And say Merry Christmas. И сказать, что Иисус сильно вас любит. Мы витаем от Иисус. Да. Окей. Хорошо. Мы приходим тебе, Иисус. Давайте повторим, да? Помолимся. Угу. Я прихожу к тебе, Иисус. Я прихожу к тебе. Я хочу принимать тебе в моем сердце. Иисус, ты мой Господь. Аминь. Amen. Mm-hmm. Yeah. So we have some package. Yes. To you. Подарки для Рождества. God bless you. Mm-hmm. Hallelujah. Mm-hmm. Jesus loves you. Иисус любит вас. And we love you. А мы любим вас. And Nadia give you maybe a New Testament. И Новый Завет. Я принесу вам Новый Завет. Да, да. Да. Аллилуйя. Thank you, Lord Jesus. Аллилуйя. Thank you, Jesus. Мы молимся исцеление. Thank you that you come with your healing power. Спасибо, что ты пришел. To my sister. Touch her, Lord. Иисус. Touch her. From top of her head to the bottom of her feet. In Jesus' name. Спасибо, Иисус. Thank you, Lord, for your healing power. And touch all of these ladies. Amen. We do healing power. Исцеление. Hallelujah. Мы молимся за исцеление. Спасибо, Отец. That you come and heal. Что будет исцелен. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Хода, но мы хода сама. I lay hand upon you. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Спасибо, Отец. Thank you, Lord, that you touched Спасибо, this lady. Что ты исцелил, Lord. Jesus' Спасибо. Name. Amen. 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 Thank you, Jesus. Hallelujah. Спасибо, Thank you, Отец, Lord Jesus. Что... We ask you for healer. Thank you, completely. Исцелите ее. Thank you that you do a miracle Спасибо, with что... her back. Чудеса. You take away all the pain. In Jesus' name, во имя Иисуса. We pray that a miracle shall take place. Чудеса будут во имя Иисуса. Аминь. Аминь. Иисус. Иисус. Исцеление для
Thank you that you heal this house. Open this house, Lord. In Jesus' name, we proclaim that to take place in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. Da vi der, Randi, og det er slik at jeg begynner på sms'en her, og det er fra Skalstad. Det er en kar som er trofast på kålsenteret her, men det står ikke hvor mye du vil være med da. Oslo 250, Ostereide 1500, Bergen 1000 fra Silsand med glede, står det her. Ja. Fra Skallestad 1000, fra Flekkefjord 1000, fra Askøy 500, fra Fiskarstrand 2000, og fra Venesla 1000, og fra Eiksund 2000. Tusen takk til dere. Mm. Og så har du kålsenteret her, Randi. Ja, da har det kommet fra Fana, 1000. 2000 fra Ålesund. 2000 fra Banksnes. Ja. Og 500 fra Øyvindvik. Og 1000 fra Helleland. Og 1500 fra Sagvåg. Og 500 fra Finnsnes. Fra Sverige, 1500. Ja, du må bruke bjella. Ja. Og vi ringer for Færøy nå. Ja. Danmark og, ja. 2000 fra Seljord. Og 500 fra Loddefjord. 1000 fra Notodden. Ja, det var de jeg hadde. Det var de. Og på VIP-siden sist, 12.700. Og så mens vi står her, så kom det nå en gave fra Oslo på SMS på 1000 kroner. La oss se på tavla, dere. Vi har passert 257.000. Mm. Vi nærmer oss totalt 700.000. Ja. Vi har et ambisiøst mål på 2 millioner. Og dette er den siste timen vi har gått inn i, den nest siste kvelden for Moldova. Ja. I morgen er det finale kveld. Ja. Uansett, dere er med og virkelig gjør en forandring i Moldova. Ja. Og jeg har tenkt på det i kveld, at kanskje det er noen av dere som vil være med en større gave for å fullføre dette gamle hjemmet. Kanskje du har mulighet for 50 000. Jeg bare nevner det. Jeg bare tenker at det er kanskje noen av de som vil være med et større beløp. Ja da. Enten det være seg i gamle hjemmet, eller selvfølgelig også gymsalen på Bethany Center. Ja. Så er det med på, vet du, om det er 10 stykker som ville være med på det, så er det 500 000. Absolutt. Og da er vi langt på vei mot målet. Jeg synes det var så fint her den ene skrev. Han ga meg glede. Han ga meg glede. Og det er jo... Ja da. Men uansett, dere, tusen takk for hva dere er med. Ja. Med de muligheter dere har, 500 eller 1000 eller 2000, hvor mye det er. Nå kom det fra Ulseth, 1000 kroner. Så tusen takk til dere. Veldig bra. Vi er inne i den siste timen. Det er vi, ja. Og her sitter de på kålsenteret og tar imot. Ja. Og det er telefonnummer? Det er 32 21 13 13. Ja, og det er også noen som sitter hjemme og tar. Vi har jo hatt Sven Oskar, sønnen vår, og Sten Klevås Olsen som har tatt telefonen hjemme. Ja. Det er så flott. Og dere, da bare priser vi deg her for den siste timen for Moldova i kveld. Jesus. For gamle hjemmet som reiser seg. Det er så fantastisk å se at 88 skal få plass på dette hjemmet. Og her ser vi hvordan de reiser disse veggene. Mm. Det er jo en hær som, gjør dette sammen. Men det har jo kommet så mye lengre. Det er ferdig omtrent utvendes. Det er så flott. De har blitt tent av hverandre. Ja. Der ser vi det. Ferdig utvendes. Ja. Ja, de inspirerer hverandre. De inspirerer hverandre, de.
Og vi løfter i flokk her også. Ja. Så ring, ring, bruk sms og vips. Så setter vi etter hvert over til Moldova og Jan Hanvold. Og så bruker du bare disse plattformene som ligger på skjermen. Sikkert først musikk. Tusen, tusen takk. Da vi tilbake igjen her i studio vårt i Philadelphia, i Kirchhoff. Og med meg nå i studio her, så har jeg da pastor Doru Shidei. Yes, Doru, we have been busy today also. Vi har vært opptatt i dag, hele dag, og vi står på, og ting skjer. We thank God for this privilege to be busy for something that is significant for eternity. Ja, og det jo veldig godt å kunne være opptatt av noe som så viktig for det som har med evigheten å gjøre. I'm getting older, but I couldn't find in this life things that fulfill my soul more than serving the poor, helping the hopeless. Jeg begynner å bli eldre, men jeg kan ikke se at noe annet tilfredsstillende enn å hjelpe de fattige, få ut evangeliet og leve for Herren. Because it's more than success, it's significance. Det mer enn suksess, det hva skal vi si? Det jeg kommer ikke på det ordet da på norsk. Significance. Ja. Ja, det over suksess, det full tilfredshet på alle livets områder. Like, today we have been preaching the gospel for the people that never heard it. Ja, vi har jo prekt evangeliet for folk som aldri har hørt evangeliet her i Moldova. I dag. The mayor of the village was there from beginning to the end. Ja, og ordføreren var jo der fra begynnelsen til enden. She was so open. She said, I know that I have to make a decision, but I'm not ready today. Ja, og hun sa at jeg vet at jeg må ta en beslutning, men jeg ikke klar for det ennå. I like that attitude, you know. Ja. I'm serious. I have to make a change. Ja, jeg må ta det, og liker den holdningen at jeg må ta en avgjørelse om jeg vil følge Jesus eller ikke. And then the lunch with the elderly people and disabled people. Og det var at vi hadde lunch da med de handicappede og de gamle. That's a perfect way to follow Jesus. Det en perfekt måte å følge Jesus. He was even accused that he has not important friends. You know? Jesus ble jo angrepet fordi han ikke hadde, var synderes venn. I'm here just to say thank you. Thank you so much. Jeg bare her for å si tusen, tusen takk. You and your wife and Vision Norge family. For deg og din kone og for hele Vision Norge familien. Are changing lives in Moldova for 23 years now. Som med å forandre liv i Moldova nå og har gjort det i 23 år. And we are so blessed to have you as partners. Og vi er så velsignet over å være partner med dere. And we see so many doors open right now. Og vi ser så mange dører åpnes opp nå. Helping more poor people. Hjelper flere fattige mennesker. Taking care of the disabled and elderly people. Ta hånd om de handicappede og de eldre. Providing excellent education for the kids of the poor families. Og gi da utdannelse og skole til da fattige familier. Today I just got this evening I got the great news that a new student has been accepted by the university. Ja, og nå fikk jeg beskjed om at en ny elev har blitt akseptert og godkjent av universitetet. This will never be possible if you Vision Norge family will not be
so generous that you are. Og det hadde ikke vært mulig hvis ikke den store Visjon Norge-familien hadde vært så generøs. And now we are going to keep going forward. Og nå skal vi bare fortsette å gå fremover. To build more, to teach more. Til å bygge mer og til å undervise mer. To impact lives and help the hopeless. For å ha en innflytelse over menneskers liv og for at so, Guds rike thank you so much for ringing and giving so generously. Takk for det du ringer inn og gir så generøst. And thank you for having health issue. You're still working so hard here. Ja, og selv om du litt for kjøla, så jobber du for det. There are so many people that if have a little issue, they take off. Ja, og det jo så mange mennesker. Hvis de litt syke, så bare holder de seg borte. So I appreciate you so, very much. You do it anyway. Ja, du gjør det uansett. Yes, Dorum, it's not only about building, that we need to get this sports hall finished. But it's have to do with the process of changing lives. Changing people's lives. Det dreier seg ikke om bare en gymsal her, men det dreier seg om å forvandle menneskers liv og også i dette her. It's right. We are not for buildings and properties. Vi ikke opptatt av bygninger eller eiendommer. We have a heart for souls, for people. Vi har et hjerte for da sjeler. But det dreier seg om. But because we care for the needs of the people. Men fordi at vi bryr oss om behovet til mennesker. We need tools, we need facilities. Så trenger vi redskaper og vi trenger selvfølgelig bygninger. And we have to continue to develop the way that we do things. Og vi må fortsette å utvikle So this sports hall and the elderly home extension. Dette med at denne sportshallen må bygges, og også utvidelsen av gamlehjemmet. They are going to touch more lives and change it for eternity. De kommer til å berøre mange flere liv og forandre dem for evigheten. So thank you so much for helping us grow. Så tusen takk for det at dere hjelper oss å vokse. Ja. And of course, the Christmas package and the action we have is like a seed that changed people's life over and over again. Så jeg sier, disse julepakkene som vi bringer inn, det et såkorn som forandrer folk og om igjen og om igjen og om igjen. You see, first impression counts because they open their hearts. For det det første inntrykket av kristne eller troende. They were so respectful listening to your preaching today. Og de var så respektfulle da de hørte på prekenen din i dag. Because they understand that you love them and you brought gifts to them. Og fordi de forstår at du elsker dem og har brakt gaver til dem. And that opens their lives and that of course is a seed that will continue work. Og det åpner hjertet dem, så det et såkorn som fortsetter da og bringer frukt. And now we are able to follow up with them and disciple them. Og så vi i stand til å følge dem opp og disippelgjøre dem. And help them follow Jesus. Og hjelpe dem da til å følge Jesus. That's amazing. Ja. Og det jo virkelig utrolig. Because even that Moldova is a Christian country. I mean, they are not born again. Like I testified to a guy in the gas station today. Yeah. Selv om Moldova et ortodox kristenland, så har ikke folk det minste begrep hva evangeliet dreier seg om. Og jeg vitnet for en ung mann på bensinstasjonen i dag. Han snakket engelsk, og han sa, jeg ortodox, jeg tror på Jesus,
jeg er med i kirken, så alt er ok med meg. You see, the serious problem is when the people think that they don't have a problem. Ja, det som virkelig er seriøst, det er jo det at noen folk ikke skjønner at de har et problem. Og de har det. And the issue with the Eastern Orthodox religion. Og det som er saken med den ortodoxe religion. Is cheating people that they are okay with God. Det er jo egentlig å bedra folk og si at de har det egentlig bra teaching med Gud. Teaching them even against having a personal relationship with God. Og til og med underviser da at det er galt å ha et personlig forhold til Gud. Because they are expected to pay for a prayer, for forgiveness, for... Ja, fordi at i den ortodoxe kirke så skal folk betale for alt. De skal betale for tilgivelse, de skal betale for forbønn. De skal betale for alt. So they are in a worse condition than people that have no faith at all, no have idea about Christ and the gospel. Så egentlig så har jo de det verre enn folk som ikke engang tror på evangeliet. It's why we have to build up the relationship first, and then they will be open to discuss, to talk about this issue. Så derfor må vi forkynne evangeliet og bygge en relasjon til dem slik at de åpner seg opp for evangeliet. And generosity and helping the poor and loving them the way that they are. Ja, og elske dem og hjelpe dem og akseptere dem sånn som de er. Connects us with them and then they are willing to discuss the issue that they have in their lives. Ja. Og når vi har bygd en tillit, så vil de være åpne for å snakke om sine problemer og vanskeligheter. Yeah, so thank you so much again. Så tusen takk igjen. For giving us means to serve them, love them, help them. Ja, så takk til dere at dere er med og gir dem noen ting som gjør at de føler seg elsket og akseptert sånn som and, de er. Build churches and see so many lives transformed by the word of God. Kirkebygg, og da se så mange mennesker bli forvandlet. Because the Eastern Orthodox religion, they just take everything from people. Du vet, den ortodoxe kirke, den gir ikke folk noen ting, den bare tar fra folk. But here they see the real thing, the difference, the gospel of giving hope. Så her ser de da evangeliet når det gjelder å gi. The gospel of taking care of people and their needs. Evangeliet som dreier seg om å ta hånd om folks behov. So Halleluja. Thank you very much. Så tusen, tusen takk. Ja, det er jo sånn at det finnes en kristen religion som holder folk bundet i tradisjoner og ting som ikke frelser og utfrir dem. Det er bare Jesu blod, det er korset, det er det vi forkynner her, det enkle evangeliet, og også bli en etterfølger av Kristus, Jesus. Amen. Yes. Så, Doru, and then we have a busy day tomorrow too. A long day again. Yeah, i morgen så har vi også en lang dag. Vi skal til Belt. We travel to Belt up in north. Da skal vi kjøre opp til Belt. We are going to have a large crowd there. Og vi skal ha en stor forsamling der. Preach the gospel. Og forkynne evangeliet for dem. Witness Jesus. Og vitne om Jesus. Celebrate the salvations of many souls. Ja, og fryde oss og glede oss over at mange blir frelst. And of course, bless them with family packages. Og velsigne dem da med familiepakket. Tusen, tusen takk. Thank you. Da sier vi takk for oss her fra Moldova. Tusen, tusen takk for det. Du fortsetter å ringe inn og er med. Og så setter vi over til callsenteret, og de kjører da den siste halvtimen her nå. Tusen, tusen takk også for forbønn.
Vi trenger det. For både helse og styrke og mot. Amen. Og så har vi bare tro for det at dere står sammen med oss og ber om at dette skal lykkes. At vi får inn disse 2 millioner nå. I Jesu Kristi navn. Amen. Gud velsign deg. Da snakkes vi. Ja, da er vi tilbake her, Andi. Det er vi. Og det siste halve timen skal vi ha fra Kålsenteret. Vi skal gi dere oppdatering herfra. Ja. Og den siste kommer nå på VIPS siden sist. 14.050. Tusen takk. Og fra Sten har det kommet inn en gave fra Haugesund på 500. Og vedkommende har også behov for forbønn. Og vi skal be for alle bønnebegjær som har kommet inn i kveld. Helt mot slutten, vi skal be frelsesbønn, men nå har vi 20 minutter hvor vi kan inspirere til å være med ånden. Kom opp på søylen, Herre, og du kan jo begynne, Randi, med dine gaver. Det kan jeg gjøre. Fra Alvdal så har det kommet 1000 kroner, og fra det står så... Postnummer 8735. Ja, jeg kan 80, 2000 er ifra i hvert fall. Og så er det fra Tromsø, 2000. Det er vel 8135 det står, kanskje. Ja, Strømøy. Nei. Sør-Arnøy. Ja. Unnskyld meg. Ja. 1000 kroner fra Tonstad. Og 500 fra Lesjaskog. Gir meg glede. Og 2000 fra Sarpsborg. Og 1000 fra Søgne. Og 500 fra Oslo. 1000 fra Nærbø. Og bra. Og 500 fra Rådal. Og 500 fra Kongsberg. Ja. Og 2000 fra Lille Strøm. Lille Strøm. Lille Strøm, ja. Ja, så bra. Og på SMS, Oslo 1000, Ulset 1000. Fra Hammerfest 1000, det er langt nord det. 5000 fra Bratsberg, og 150 fra Vestskogen, 500 fra Eikefjord, og betaler inn 20. januar, står det. Ja, Gud velsigne deg, og det gjelder jo dere alle. Dere betaler denne SMS-en som dere har fått når det passer, og Absolutt. Dere har mulighet. Gjøvik 2500, Aukra 500, og fra Bergen 1000, fra Hafslo 1000, fra Stavanger 5000, og fra Askim 500, så langt i kveld på SMS. Og vi må se på tavla nå, og da ser dere det, at vi har passert 300 000 i kveld, 731 000 totalt. Så har vi en 20 minutter, Andi. Tenk om vi kunne bryte 800 000 grensa streken nå i kveld, totalsummen også. Ingenting er umulig. Neida. Og så var det dette her. Hvis det var noen som kjenner det, at å ha muligheter for å være med et ekstra beløp, større beløp. Ekstra løft for å fullføre gamle hjemmet. Ja da. Med plass til 88. Eller selvfølgelig gymsalen, men her ser vi byggingen. Det har jo vært virkelig fremdrift her, takket være den store Visjon Norge-familien. Og vi vet at det står ferdig under tak, der har vi det. Men det er innredningen. Det er jo slik, Randi, at min far han var byggmester, mine brødre har drivet som byggmestre. Og da husker jeg de har sagt det at når et bygg er ferdig utvendes, så har det gått omtrent bortimot halvparten av ressursene. Så det er like mye for å få som det utvendes, så blir det innvendes. Men dette er dere med på. Priset være Herren. Så da bare sier vi ring, ring, ring. Bruk SMS-tjenesten, bruk VIPS-tjenesten, ligge på skjermen, og så kommer vi tilbake her, men nå får vi musikk først. Her er vi tilbake, og det skjer noe stadig på både SMS og VIPS.
Ja. Og fra telefonvaktene, Randi, du kan starte. Ja, det kom 3000 fra Moss. Og så har det kommet 1000 ifra Kvinnesdal. Og 400 ifra Herre. Tusen takk. Og på VIP-siden sitt 6100. Og på SMS 500 fra Askim. 1000 fra Kautokeino. Kautokeino. Det er så flott. Kautokeino er også med. Og 5000 fra Gjøvik. Ja. Så vi må bare si tusen, tusen takk til dere. Og selvfølgelig dere skal få se på tavla. For det går oppover. Ja. Vi har passert 740 000 totalt, 312 000 i kveld. Og dette betyr så mye for det som skjer der nede nå. Mm-hmm. Med dette gamle hjemmet, med denne gymsalen som skal reises for barna de unge. Mm-hmm. Hvordan det, vi har bodd på Bethany Center, vi har fått lov å bo hjemme hos familien Doris i deg. Ja, det var nydelig det. Ja, vært... Når de hadde mange unger. Oh. Jeg skjønte ikke det var så stille i det huset der. Om morgenen når vi våkna, så tenkte jeg, det kan da ikke være så mange barn. Og jo da, og så praktisk og flinke de var. Ja. Jeg ga meg helt over her altså. Det var en opplevelse å være sammen med dem. Ja. Da var vi sammen med Bibelskolen også, som var der nede. Og vi var sammen med barna, de unge på skolen, på Bethany Center, på dette internatet for de som er skoleelever. Mm. Det er jo så et fantastisk arbeid, Randi. Det er det. Vi var nede i Philadelphia, sør, ja, her er vi jo på Bethany, som vi snakker om. Ja. Sparket fotball gjorde jeg også med guttene der. Ja, så det var jo Mjøndalen som var der nede og spilte mot Moldova. Ja, det var det da. Ja, ja da, jeg har vært aktiv på Mjøndalen, men da var jeg en liten gutt. Ja, det var. Ja, men dere, da er vi inne i de siste 20 minuttene av denne sendingen. Ja. Tusen takk for at dere er med og sørger for... Det som reiser seg der, opp, der nede nå, så vi bare priser det her for alle som har vært med så langt, som er med og som står med i forbønn for det arbeidet som skjer ut fra Sarata Galbena, ut fra Bethany, Philadelphia Church, og de andre mange menighetsplantinger rundt omkring i landet. Og vi bare priser det her for hva vi i den store Visjon Norge-familien får lov til å være med på. Amen. Amen. Så vi bare får musikk, og så bruker du disse mulighetene, disse plattformene som ligger på skjermen, vet du. Her sitter de for å ta imot din gave. Vær så god, musikk. Da er vi tilbake her. Og nå skal jeg gjøre noe som er det viktigste av det vi holder på med, nemlig å be frelsesbønn. Med deg som enda ikke har helt klart for deg at du tilhører Jesus. Er jeg en kristen? Du sliter med frelsesvisshet. Vet du hva? Det er først og fremst hva Guds ord sier, hva vi er, som teller. Slik er det i vandringen også. Og jeg har fått lov å tilhøre Jesus i 54 år. Så 14 år fikk jeg lov å ta imot Jesus. Det stort var det. Du er kanskje gått opp i årene, og tenker, ja, men jeg skulle ha kommet så mye, mye før. Vel, det er sant nok, men tenk, det går an å komme i siste sekund. Tenk på røveren på korset da, som sa så ydmykt og forsiktig til Jesus, tenk på meg når du kommer i ditt fars rike. Og Jesus svarer, sannelig, i dag skal du få være med meg i paradis. Og sånn er det med deg også. Kanskje du er syk. Kanskje du er alvorlig syk. Og du trenger virkelig å få det klart for deg at Jesus må komme inn i livet ditt. Og du kan ta imot ham. Enten du er til god helse, fin form, ung eller gammel, syk. Du kan komme som du er til Jesus. Alle de som tok imot ham, de ga han retten til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. For med hjertet tror vi, og med munnen bekjenner vi til frelse. Halleluja! Det er det største du gjør. Amen. Den viktigste avgjørelsen du tar. Amen. Og Jesus kommer snart.
Og Hebreerbrevets forfatter sier det slik, snart så kommer han som komme skal, og han skal ikke dryge, og hans lønn er med ham, og de som han vant går foran ham. Ja, det sterkt. Det sterkt. Ja, halleluja. Og så kommer du på oppløpssida, rett før streken, på kom du, kom du. For de første skal bli de siste, og de siste skal bli de første. Ja. Gud velsigne deg til å være med og be nå etter meg, sammen med Randi. Ja. Takk, kjære Jesus. Takk, kjære Jesus. Takk at jeg får komme til deg nå. Takk at jeg får komme til deg nå. Akkurat sånn som jeg er. Akkurat sånn som jeg er. Jesus. Jesus. Du vet om alt i livet mitt. Du vet om alt i livet mitt. Alle nederlag. Alle nederlag. Det jeg ikke fikk til. Det jeg ikke fikk til. Alt jeg skulle ønske jeg aldri hadde sagt eller gjort. Alt jeg skulle ønske jeg ikke hadde sagt eller gjort. Men takk at det får være under ditt blod. Men takk at det får være under ditt blod. For det sier ditt ord. For det sier ditt ord. At ditt blod. At ditt blod. Renser fra all synd. Renser fra all synd. Gjør ny skapning. Gjør ny skapning. Halleluja. Halleluja. Det gamle er borte. Det gamle er borte. Og det nye har kommet til. Og det nye har kommet til. Jesu navn. Amen. Amen, amen. Amen. Ja. Gud velsigne deg. Gratulerer med dagen. Ja. Du må gjerne ringe hit nå, eller på dagtid, og fortelle at i kveld tok jeg imot Jesus på denne Moldova-kvelden, torsdag, den første torsdagen på nye året. Å, så herlig! Vi skal be for bønneemner også, og alle som har gitt. Men Randi, nå må vi ta en oppdatering. Ja, det er en glede å oppdatere, for her har en kjent kjære bror som har gitt 50 000. Det er helt fantastisk. Ifra Arendal. Kjære bror. Ja, kjære deg. Tusen, tusen takk skal du ha. Og den er ikke oppdatert. Nei, nå er jeg oppdatert. Å ja. Ja. Tusen ifra Vågsvåg. Ja. Og 500 fra Volda. Ja. Og 1000 fra Oslo. Og 1000 fra Grimstad. Hjertelig tusen takk. Så langt på Vips. Ja, det var fenomenalt. Ja, det var det. Så langt på Vips da. 3000. Ja. Og på SMS Flekkefjord 1000. Tusen, tusen takk. Vi må se på tavla da, dere. Mm. Og her ser vi at den fikk et veldig flott løft. Vi har passert 800 000, og vi nærmer oss 400 000 i kveld. Mm. Og her er det noe som skjer. Også Veavågen, 5 000. Oi. Og takk for i dag, Sten. Tusen, tusen takk til deg som har vært med på K-senteret, Sten. Og da setter vi over til musikk, og så gir vi deg enda en mulighet. Tenk at vår kjære bror der nede i Arendal var med på 50 000. Gud velsigne deg tilbake, men Gud velsigne dere alle som har vært med, for alle gaver betyr noe her. Mm. Det er på grunn av alle de gavene som har kommet inn, amen, at vi er der vi er. Og her er det 1000 fra Biri, og så 3000 fra Arendal. Mm. Vi skal oppdatere tavla nå, men vi lar det gå musikk ut, og så er vi tilbake igjen her. Og så er det 1000 fra Sveio også. Vi oppdaterer mens vi får musikk, og så kommer vi inn helt imot slutten her. Det er fortsatt tid. Bruk plattformene på tavla. Da er vi tilbake, Randi. Ja. Hadde du noen gaver der? Nei, de var lest opp, de som hadde... Da hadde jeg 5000 fra Veavågen, og så fra Flekkefjord 1000, fra Ulsteinvik 500, fra Folkestad 500, 500 fra Drangedal, 700 fra Ørskog, og fra Ålesund 4500. La oss se på tavla nå, dere. Mm. Og da ser vi... jeg må rette på et tall her. Da ser vi det at vi nærmer oss 400 000 i kveld, og vi har passert 822 000. Det er så flott, og tusen, tusen takk for at dere står med. Så blir det sikkert en datering til, oppdatering til
Så vi passerer 400 000 i kveld, det tror vi på. Det tror vi Men på. Men nå ber vi for alle, alle bønnebegjær som har kommet inn i kveld. Mm. For det kommer også inn både på SMS og over callsenteret her. Jesus. Så vi bare priser deg, Herre, for at vi kan få lov å be for all denne nøden, sykdom og smerte, uelbredelige sykdommer, Herre. Takk at du er legenes lege. Og alle utfordringer og relasjoner hvor det er vanskelig, mellom mennesker, mellom foreldre og barn, hva det måtte være, ektefeller, krip inn med din kraft, med din legedom, med din helse, med din frelse. I Jesu navn, vi tror du har frelst noen i kveld også, Herre. Halleluja, halleluja. I Jesu navn. Amen. Amen. Og så takk, ber vi for alle som har vært med å ringe inn sin gave i kveld, enten fra inn til callsenteret her, eller til Sten og Sven Oskar, eller Vipsen, eller SMS-en. Herre, vi priser deg. Vi lover deg. Takk for din velsignelse over dem alle. For hele deres hus. I Jesu navn. Amen. Bare fortsett å prise Herren du, Randi. Ja, kjære Jesus. Takk at du alltid ser den enkelte Jesus. Og du lengter etter å få oss nær til ditt hjerte, Jesus. Og vi ber deg om at den enkelte må kjenne det, at de kan tro deg nærmere, Jesus, og få enda mer ut av det å være en kristen, Jesus. Takk, Jesus, at du vil oss bare godt. Jesus, du etterlater oss ikke farløse. Du kommer til oss, Jesus. Og jeg priser deg for den enkelte, som vi i kveld enten bønnebegjær eller har gitt Jesus. Takk at du ser til hjertene våre, Jesus. Å, vi priser deg. Jesus, jeg priser deg. I Jesu navn. Amen. Amen. Så tror vi på en herlig finale kveld i morgen, Herre. Hvor Svein og Miriam skal stå her. Velsign dem her. Velsign Jan der nede med god helse nå og legedom. Jesus, for hva han har behov for, og Victor og Dore og deres stab, takk for en herlig finale kveld og finale dag. Alt de skal være med på, Herre, der nede, før sendingen her går på lufta klokken 20:00. Jesu navn. Mm. Amen. Ja da, det har påstås at de ikke har lest gaven fra Veavågen som Sten kommer på 5000 i et. Trodde jeg hadde gjort det. Ja, du har gjort det. Jeg har gjort det. Men dere, da går vi mot slutten, og vi viser fram tavla igjen, vi. Og da ser vi hvor vi er hen. Ja. Og det er fantastisk. Ja, det er helt enormt. Og vi tror, som jeg ba om, på en herlig kveld i morgen, finalekveld, Svein og Miriam her, som jeg hadde med i min bønn. Gud velsigne dere alle. Takk for at dere står med oss. Og ikke minst Moldova. Det arbeidet som skjer i Moldova og Albania. Ha en velsignet god nattesøvn. I Jesu Kristi navn. Takk for denne dagen. Og takk skal dere ha. Og du, være velsignet. Amen.